Ja, du skulle være først ut, det var avtalen den ene, så skulle den andre være sist ut. Det ikke helt sånn da? Nei, det 50%, ikke så verst. Kom igjen, Johan! Kom igjen da, Kida! Kom igjen, Kida! Kom igjen da! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kjør, Amund! Kom igjen! Kjør til Iver! Iver!